Han måtte stå skolerett for norsk presse, toppidrettssjef Tore Øvrebø, etter at Norge lot være å ta gull. Vi kan bare beklage at vi ikke klarte å nå målsettingen. Nå får han hard kritikk fra blant annet tidligere OL-vinner Andreas Torkelsen og sportskommentator i VG, Simen Skydland. Altså, Norge tok bare bronse. Hvorfor tok vi ikke fire gull? Gull er jo mye bedre. VG-kommentatoren mener utøverne sviktet totalt i viktige situasjoner. De kastet sånn. De burde ha kastet sånn! I mål. Sånn burde du ha gjort det. Gull til Norge. Kjempefort! Sånn! Sånn. Eller bare bort til andre enden. Skydland synes det er spesielt beklagelig med tanke på at de norske utøverne fikk ettertrykkelig beskjed om å ta gull. Altså, det var det siste vi sa til dem før de dro. Ta gull! Hvis jeg får beskjed om å gå på butikken og kjøpe tomater, og så kommer jeg hjem med gullrøtter, da får jeg høre det. Det er veldig godt med gullrøtter på pizzaen!